Indre Bane presenteras av Sparebanken Møre. Og Ber Ongve, din klubbspesialist i Smibakken 3 i Breivika. Og Langvas, din medspiller på blikk, tak og fasade. Velkommen til Indre Bane. I dag har vi fått med oss en sunnmøring som har fått snudd opp ned på hverdagen sin. Han spiller fotball i Russland. Parfait, hvordan har du det i Russland, Parfait? Jeg har det veldig bra. Det er litt av en ny hverdag, men fin utfordring, og jeg koser meg så langt. Ja, det er litt sånn tidsforskjeller. Har du gjennomført treninga? Hva klokka er der borte nå? Nå er klokka nærmest ett, da. Så vi har trening klokka 4, så da blir klokka vel der 12. Så jeg ligger 4 timer foran da. Men neste uke ligger jeg bare 3 timer foran da, og da snur dere døgnet. Så det er litt uvant da. Jeg brukte første uka på å komme i det, og føler det blir bedre og bedre. Ja, er treningshverdagen lik som vi har i Norge, eller hvordan opplever du den? Den er vel litt motsatt av Norge, føler jeg. Det er i hvert fall følt på så langt. Jeg føler i Norge så er det litt tyngre på trening. Jeg føler at jeg svetter litt på trening i Norge og kjenner virkelig at jeg har trent. Mens her, når du har 2 kamper i uka, av til 3, så har vi mye mer fokus på, vi har mye mer taktikktrening. Og vi har ikke veldig mye spill, vi har ikke mye trøkk på trening. Det er ikke så veldig mye fokus på trøkk da, sånn som det er i Norge. Jeg følte vi har veldig mye fokus, for Ålesund har vi veldig mye fokus på trøkk på trening da. Og det er litt sånn at jeg er opptatt av at spillerne skal ha energi til kamp da. Så vi trening kan bli mye lettere. Men hvis vi først skal ha litt trøkk, hvis vi har en sånn som noen annen spesier, så har vi litt trøkk på trening. Og da kjenner du det hardt da, det gjør det. Så det går stort sett på å restituere seg og gjøre seg klart i ny kamp? Det er i hvert fall kjent på det som er tyngst. Det er ikke trening som er så tungt. Det er liksom det å restituere, få i det mat. Det er kanskje det som tar mest tid da. Og det er litt nytt, men samtidig kan være godt. Og du har liksom, du som enkeltspiller får trent mye mer på det du skal trene på, det du skal bli bedre på. At er du en angrepsspiller da, så står du i hvert fall og skyter i 20 minutter i stedet for å ha 20 minutter i spill, og i midtpassspill så har vi kanskje fokus på passingsøvelser, litt sånne ting, teknikk med treneren. Så du har litt mer enkelt trening også. Spesifikt inn mot rolle? Ja, spesifikt inn mot rolle. Den kampen jeg fikk se med deg var jo i åttendelsfinalen i russiske cupen. Da virker det som du hadde fått skreddersydd rolle for deg. Ja, det er jo en veldig fin rolle som jeg spiller nå, 6R-roller. Samtidig så føler jeg, som jeg har fått beskjed av Grena også, at han liker meg veldig godt 6R-roller, men han vil også se meg i en litt mer offensiv rolle også. Men samtidig så skriker vi etter en 6R-roller, og jeg tar gjerne på med den, og jeg liker å spille 6R også. Det er en posisjon jeg er vant med. Det er litt annerledes her også enn i Norge, så jeg føler du får så mye mer større rolle defensivt. Du dekker så mye større rom selvfølgelig. Men offensivt så er det også at du kan bevege litt mer fritt da. At du har flere spillere på lag som kan spille forskjellige rollene. Så du sier han er eneste godt der. Han klarer å spille 6R-roller like mye som jeg har gjort. Så om jeg plutselig vandrer ut der, så kan han ta over automatisk. Det er noe vi også trener på. Noe av det taktiske. At det blir så lite statisk da. For vi blir for statisk, så er det lett å ta oss ut. Så det er også noe vi liker. Hvordan det er å bo i byen? Det er jo en stor by dette. Er det likt Norge, eller er det helt annerledes i Hufa? Det er litt annerledes enn Norge, altså. Det er veldig fint her, skal jeg si. Men du ser liksom et par bygninger som du lurer på, er det veldig fint? Det går inn, så er det fantastisk fint. Så det er vel litt annerledes bygninger her, men selve byen er jo en stor by. Det er en veldig fin by. Ja, så fasilitetene og sånne ting er likt som er Norge. Ja, ja. Så, men nå kommer jeg til fasiliteten på stadion. Altså på stadion der vi er, og treningsanlegget er helt annet. Da snakker vi internasjonalt. Ja. Så der har vi veldig bra fasiliteter. Men så selve byen er ikke noe så spesielt, men det er veldig masse bra restauranter rundt der. Jeg føler det er veldig som vi har mangel på i Ålesund, at det er ikke bra å ha noen restauranter, mange noen restauranter. Så fint å ha noe å velge.
Så du är inte svulten hela tiden där. Du får det är nog med mat. Det är nog med mat. Här är nog med mat. Halla. Fritiden nu, är du vänner eller är du mycket alene? Det är ju gått fort för 2017 via Raufoss, Ålesund och nu är det stora utlandet. Grejer du dig? Jag har alltid varit stor som klarar mig väldigt fint alene, men jag har också fått en väldigt god vän på laget också som är väldigt close med. Så serbarna på laget också är väldigt fina. Där bor du nära kanske jag bor. Jag inviterar mig ut hver dag på spisen där. Så det er ikke mange på det, men jeg liker veldig å være litt fein og fokusere på meg selv. Og liker å komme med hjem og sette meg ned og kunne snakke med familien. Og det er noe jeg setter meg pris på enn å gå ut og spise hele tiden. Så å være alene, det er ikke et problem. Det er ikke et problem. Så koser meg i mitt eget væremål. Koser deg i ditt eget selskap? Ja. Det blir ikke mye telling av rubler og sånne ting når du er hjemme så mye alene. Nei. Det er mamma tar over. Det er ikke noe mye det mamma skal ta. Så jeg kan bare kose meg. Ja, så du sender penger hjem til Skøy, og så får jeg greie seg med det? Derfor koser jeg meg penger. Nei, jeg får bare kose meg fotballen. Så det er fantastisk. Nå fremover, Parfait, dere ligger jo litt utsatt til serien. Kan du se på muligheten nå til å berge dette her? Ja, vi har veldig stor mulighet. Vi er jo 4 penger opp. 3 penger opp til kvalikken. Så det er 2 lag som blir kvalik, så den skal vi i hvert fall klare på. Så tar vi 1 kamp om gangen, men vi har også en cup vi må spille om. Så det er veldig stort. Så det er på en måte at hver kamp er livsviktig. Og det å spille med press er litt, det er noe jeg liker. Og vi har vært uheldige, selvfølgelig. Vi kunne ha tatt flere poeng enn det vi har gjort nå til disse kampene. Og vi spiller bra, men vi klarer ikke å score. Så vi må bare begynne å score mål. Så jeg håper at spissene får trent litt ekstra på avslutning nå i landslagspausen, så tror jeg vi kommer til å få en fin avslutning på sesongen. Er det mye oppmerksomhet i UFA i fotballklubben? Er det mange folk som bryr seg? Ja, det er det. Det er sånn av og til jeg går ut her og skal ta meg en tur, så kan jeg møte på barn, så bare komme opp og si sånn, perfekt, ta en bilde. Så det er litt sånn kult. Fast på fotballen. Det er litt kult, og så det er litt sånn at folk krever. Du spiller en dårlig kamp, så får du noe å høre på sosiale medier. Så det er sånn du kan bli gjenkjent på gata da? Ja, det blir det. Så det er litt sånn, og vi har sånn her i midt i byen, så har vi sånn slags, ikke på gata, men slags bilder av oss, alle spillerne. Så det er hengt opp i gata langs noen gatene, så du ser oss i sentrum også. Så det er litt kult, samtidig så er det sånn, det viser bare hvor viktig fotball er for dem da. Og så har vi også hockey. Hockey er veldig stort her. Det er jo hockey generelt er stort i Russland. I forhold til språk og sånn, er det lett å kommunisere, eller kan de engelsk? De kan engelsk. Mange kan engelsk. Altså, det skal ikke jeg ta for. De kan engelsk, men de bruker ikke engelsk så mye. Så de tør på en måte ikke å... Det er som norske. Norsk kan engelsk, men det er ikke favorittspråket. Men mange kan engelsk, og så har jeg en folk. Også, fotballspråket er ikke så veldig vanskelig, fordi det blir brukt opp samme ord, om igjen og om igjen. Så har jeg også en lærer, så det er å lære meg litt enkle ord av russisk ord, så jeg klarer å kunne kommunisere med lagkameratene mine. Det er jo den beste måten å lære seg språket, for da kommer det mye mer inn i laget. Så det er noe jeg fokuserer på. Du har jo gått dine egne veier i ganske mange år nå, Parfait. Er det sånn at du fortsatt sulten på mer? Selvfølgelig. Selvfølgelig. Det er på en måte en slags, du smaker på noe godt akkurat nå, liksom, så må du tenke at dette er bare starten. Det er opp til deg selv hvor mye du vil. Jeg har hatt et par samtaler med Bjørn Helge Riis også, som jeg snakket litt med, og han sier til meg liksom at dette er bare starten. Du må være den første på stadion, du må være den siste som drar. Fordi du har hatt en mulighet som alle andre kan bare drømme om. Og det vet du selv. Altså, veien herifra opp her, ikke så lang som du tror, men den er tung. Så arbeidet som må legges inn nå, altså det jeg har gjort de 3 årene, må jeg bare gjøre det nå, bare med enda mer. Og jeg har jo store mål, jeg har jo lyst til å spille Champions League. Jeg har jo lyst til å spille i topp 5-liga fast. Det er noe jeg drømmer om, og det er noe jeg må jobbe for. For de store klubbene der borte har jo en vanvittig økonomi å gjøre det godt, så det er jo muligheter til å komme seg opp og frem i Russland med.
100%, og det er jo noe klubben også. Det er noe uvant når jeg kom hit også, at klubben, sportsdirektøren også krever såpass at det spiller bra, så blir det sånn. Det er noe vi vil. Og de største klubbene følger med, liksom. Og rett og slett klubben spiller jo Champions League. Vi har jo Zenit fra Tjeska Moskva, det er Lokomotiv som spilte nylig i Champions League. Så det er store klubber. Og der er jo norske spillere så store stjerner der. Nordmann, for eksempel. Ja, du har jo Nordmann, for eksempel Rostov, som har gjort det utrolig bra i Russland nå, og linker allerede til Premier League. Så du ser liksom bare, gjør det bra i denne ligaen her, ser flere andre ligaer som følger med. Så det er store muligheter. Så det er egentlig bare å stå i det og trene hardt. Og bare, egentlig også må du også, du må nyere år da, at du på en måte, du må leve i nye år. Ja. Det hjelper ikke å bare tenke fremtid, du må leve litt i nye år og smake litt på det da. Så det er noe jeg gjør. Det er viktig. Er det noe du vil si til, Ålesund har jo ikke kommet i gang enda, men hva du tror da, er det noe du kan si til gamle lagkompiser til slutt? Jeg vil bare si at jeg er største fan her, så jeg kommer til å følge med på alt, og jeg håper jo at vi klarer å opprykke vår. Det er noe vi skal, absolutt skal klare, og det har mannskap til det, og jeg håper spillerne er sultne på å revansjere det som skjedde i fjor, og gjøre det enda bedre enn det de gjorde når jeg rykte opp også. Hvis det er mulig. Vi ønsker deg lykke til i avslutningen av sesongen, og så håper vi at dere greier å berge plassen, og så blir det cupfinale. Det håper vi. Lykke til. Takk for det. Tusen takk. Da takker vi for oss i Indre Bane, og ønsker Parfait lykke til med sesongavslutningen.